Hallo. God dag, god dag. Tusen takk. Hvordan går det med deg? Oi, wow. Ja, riktig farge. Ja. Riktig størrelse. Ja, ja, ja. Jeg liker svart farge. Ja. Ja. Det blir 198 kroner. 198 kroner? Ja. Du er sikker? Ganske sikker. Ja. Ja. Vær så god. Takk. Tusen takk. Jeg kan få den i en pose, jeg. Vil du ha pose? Ja, gjerne. Du, jeg mangler litt verslepenger. Så nå ser jeg at jeg mangler 2 kroner. Så jeg får ikke veksla ut det. Excuse me, I didn't understand what you said. Jeg kan få hente myntet, så jeg mangler 2 kroner. Går det fint, eller har du kort? You don't got my money. Nei. You don't got. Har du kort? No, I don't have card. I can take my 2 kroners, thank you. Jeg kan ikke bare lure meg på den måten. Hva slags butikk er det her? Dere har ikke vekslepenger, eller? Ja, men jeg har ikke 2 kroner. You don't got my money. Nei. Du har ikke pengene mine. Nei. Now you're gonna get problems. One second. Hei, Thomas, det er meg! Ja! Nå er jeg i butikken, og... Faen, ass, Thomas! Thomas, nå er jeg i butikken, og jeg har gitt han 100... Det kostet 198 kroner, og så ga jeg han 200 kroner, så kan han ikke gi meg 2 kroner tilbake. Jeg vet... Han er... Han skal faen ikke få mine 200 kroner, Thomas! Han er fordi han er fra Nigeria, eller hvor faen han er fra? Det spiller ingen rolle. Jeg betaler ikke 200 kroner, Thomas. Det gjør jeg ikke. Jeg betaler ikke 200 kroner, Thomas. Fordi det er han ikke verdt. Han er ikke verdt 200 kroner. Thomas. Thomas. Jeg betaler min skatt. Jeg er født og oppvokst her. Jeg skal faen ikke komme og kødde her med meg. Ok? Det er ikke greit, Thomas! Kom hit! Ta på kortet mitt! Det er ikke greit det du driver med, ok? Kanskje det er greit at du går? Du! Det er ikke greit det du driver med! Du kan ikke bare komme her og lure meg! Hei. Vet du hvem jeg er? Hei. Jeg er født og oppvokst her, ok? Hei. Nå tar jeg mine penger og skoene mine. Du, nei! Nå må du skamme deg! Nei! Hvis du tar på meg, så roper jeg voldtekt! Ta på meg! Ta på meg, så roper jeg voldtekt! Voldtekt! Hei! Ta på meg! Slapp av! Ta på meg, så roper jeg voldtekt! Voldtekt! Gi meg sko, og så går du... Hva deg? Hva deg? Det er voldtekt! Det er voldtekt!